Når første frostnetten begynner å komme, ser vi behovet for at vi nå skal ut en tur. Vi samles jo en liten gjeng da. Vi avtaler at vi skal ut og måle is. Ok, da det bare å gå da. Ja. Ja. Utpå her så det jo grunt. Det bra. Da skal vi ta med oss et isbord og måle tjukkelsen. Og finne ut hvilke type lag med is det er de forskjellige vannene da. Prosjektet heter Sikker is. Det er Norges vassdrag- og energidirektorat, Trondheim kommune og Røde Kors som er samarbeidet om det prosjektet her da. Vi prøver å ligge på 10 målinger på hver del da. 10 med bil og 10 med scooter. Og det har vi gjort nå siden 2005, vi holdt på i 15 år med ismålinger. Og vi har veldig kompetente folk til å utføre målingene og vite hva sikker is er for noe. Da. På en biltur så er vi innom 4 vattene. Samme er vi på skutertur, men det er forskjellige uker vi gjør det. Da. Når snøen kommer ut på januaren, da har vi også muligheten til å kjøre skuter inn til en del vattene for å ta ismålinger på vann som ikke nødvendigvis er så lett tilgjengelig fra bilveien. Da. Tørrdrakten må jo testes. Vi må sjekke at vi har klart å kle den på oss ordentlig. Det er veldig viktig at vi er en beredskapsorganisasjon, så ved at vi får igjen alle knappene og alle glidelåsene og det som skal lukkes og at det er tett. Det skal vi forhåpentligvis få testet også utpå her i dag nå. Det er kaldt. Stort sett så går det veldig bra sånn frem til at du ikke får ansiktet under vatten og sånne ting. Du har et tørrdrakt på deg, du blir litt husere på fingrene hvis du ikke har på deg tjukke hansker. Men det er friskt. Friskt og godt. Folk står klare til hjelp. Nei, de skal ta bildet først, virker det som da. De skal dokumentere at du har vært under først, og så begynner de å vurdere det med å hjelpe hverandre etterpå, altså frem til at det er under såpass kontrollerte forhold som det er her nå. Vi har ullpledd og varme ting med oss om behovet skulle være der. Så det er trygt for dere også? Altså. Det er helt trygt for oss å gå gjennom isen, ja. Det er det.